Norsk næringsliv blir stadig mer internasjonalisert. Utenlandske bedrifter investerer i Norge, norske bedrifter investerer i utlandet, og ikke minst i de fremvoksende økonomier og i utviklingsland. De globale maktforskyvningene og endringene i handels- og investeringsmønster gir en betydelig endring også i det risiko- og konkurransebildet som norsk næringsliv i stadig sterkere grad vil bli utsatt for i årene som kommer. Det er positivt for norsk økonomi at vi investerer ute, men det er ikke til å legge skjul på at investeringer i nye fremvoksende økonomier har en betydelig økonomisk risiko, større enn andre steder. Investeringer i slike land er også mer risikable enn tradisjonell handel, fordi det er langsiktige investeringer. De må stå seg ved politiske skiftninger og andre samfunnsendringer, noe som kan komme brått på enkelte steder. Den langsiktige profilen ved investeringer gjør at gevinster først hentes ut over lang tid, og den politiske risiko er selvsagt størst når prosjektene er i høstefasen og det fremtrer som lønnsomt. Såkalte bilaterale investeringsavtaler kan i en slik sammenheng representere et sikkerhetsnett som beskytter investeringenes økonomi i hele levetiden. Det gjør det selvsagt ulike lettere å løpe en investeringsrisiko. Situasjonen i øyeblikket for norske bedrifter er at de er dårligere stilt i forhold til denne type sikkerhetsnett enn andre nordiske og de fleste andre europeiske land, som alle har et bedre system enn vi har for våre bedrifter. Jeg har forstått regjeringen, og ikke minst næringsministerens utadvendte virksomhet, slik at han svært gjerne vil at norske bedrifter skal investere ute, og ikke minst i de fremvoksende økonomier, på grunn av alle de positive ringvirkninger som skapes der investeringene gjøres. Og det gjelder jo ikke bare de positive ringvirkningene for de norske bedriftene, men det gjelder arbeidsplasser, kompetanseoppbygging, økte skatteinntekter for de landene hvor dette skjer. I dag er det en betydelig usikkerhet og for liten forutsigbarhet ved det juridiske rammeverk rundt investeringsbeskyttelsen i mange utviklingsland. Og derfor velger mange bedrifter å investere via selskapsetableringer i finanssentra, i oversjøiske land eller på annen måte. Direkte inngåelse av bilaterale investeringsavtaler med sentrale utviklingsland kunne gitt økt forutsigbarhet og gjort at det ble økning i de norske direkteinvesteringer i denne typen land, slik at behovet for tungvinte omveier ble redusert. Det er et faktum at flere utviklingsland har henvendt seg til norske myndigheter med tanke på å inngå denne typen investeringsavtaler, men at man ikke får det til. Det er klart at det svekker konkurransemulighetene for norske industrietableringer. De siste 10 årene har norske bedrifters direkteinvesteringer utenom EU og USA tidoblet seg. Vi har kun 16 investeringsavtaler, langt færre enn alle sammenlignbare land. Sverige har 4 ganger så mange. Sveits, EFTA-landet Sveits, har langt over 100. Utviklingen går i retning av mer bruk av denne typen beskyttelsesavtaler, også som elementer i handelsavtaler, og også mellom de industrialiserte landene. En avtale som inneholder aksept for ikke-diskriminerende behandling av investeringer, full sikring mot vilkårlig myndighetsutøvelse og erstatning ved ekspropriasjon, samt fri adgang til kapitaloverføringer og tvisteløsningsorganer som fungerer, vil for utviklingsland kunne tiltrekke seg investeringer, selv om institusjoner, lovverk og økonomi ellers måtte være litt i støpeskjeen, som det ofte er. Norge fikk i 2008 en såkalt modellavtale, etter at det lenge hadde stått stille på dette området. Men oppfatningen blant norske bedrifter er klart at denne avtalen har svakheter, for mange svakheter. Det gjelder i forhold til ekspropriasjon, hvor prinsippene om kompensasjon for tap og en effektiv og tilstrekkelig erstatning er uklare, svakt utformet. Krav om uttømming av nasjonale rettsmidler før internasjonal voldgift kan benyttes, gir også en for svak adgang til å håndheve investorenes rettigheter ved brudd på avtalen, og det burde vært en større og raskere muligheter til voldgiftsbehandling. Omfanget av tvisteløsningsmekanismen, som bare gjelder brudd på selve avtalen og ikke på investeringskontrakten, gir også investorene reduserte muligheter
til å nå frem med sine krav i en konfliktsituasjon. Og det jo konfliktsituasjonene som de aktuelle. Investeringer fra utenlandske bedrifter en viktig driver for den økonomiske og sosiale utvikling i de fremvoksende økonomier. Og det selvsagt viktig for å øke velstanden og redusere fattigdommen i denne typen land. Erfaringstallene viser at slike investeringer bidrar til høyere inntekter for de lokalt ansatte. Du får mer moderne produksjonsmetoder, ny teknologi tas i bruk, ikke bare i den bedriften som dette gjelder, men det sprer seg jo ofte til andre lokale bedrifter. Gode eksempler har en smitteeffekt, ikke bare i vårt land, over hele verden. Bilaterale investeringsavtaler gir derfor en økt trygghet og sikkerhet for investeringer i utviklingsland. Men det skal ikke være noe instrument for å påvirke utviklingen i denne typen land. Altså det skal ikke være noe instrument for å påvirke reguleringer av næringslivets rettigheter og plikter. Der står selvfølgelig ethvert land fritt. Men avtalene vil nok virke disiplinerende på mottakerlandet i forhold til å ville overholde avtalene, og oppfattes jo selvsagt som et positivt signal om vilje til utenlandske investeringer, og fra et land som Norge så det viktige signaler. Det derfor viktig at investeringer også kan bli en naturlig del, altså investeringsavtaler kan bli en naturlig del av frihandelsavtaler som Norge inngår. Og at man i tillegg inngår slike avtaler når det klart behov for denne type sikkerhetsnett for norske investeringer. Vi trenger disse avtalene, blant annet i BRIC-landene. Vi trenger det i de nye økonomier i Asia, som Thailand, Malaysia, Vietnam. Korea og Tyrkia aktuelle land. Og Afrika selvsagt. Sør-Afrika i spissen, men også veldig mange andre land. EU synes nå å prioritere denne type investeringsavtaler, og det tror jeg et veldig viktig signal. EU har overført kompetansen til å fremforhandle denne type avtaler fra medlemslandene og til EU-nivå. Det betyr at EUs handelspolitikk fremover vil omfatte beskyttelse av direkte utenlandske investeringer. Kommisjonen gitt forhandlingsmandat til å forhandle med blant annet Canada, India og Singapore, og under toppmøtet mellom Kina og EU i februar i år ble det enighet om å starte forhandlinger om denne typen investeringsavtaler. Jeg tror ikke at Norge bør ha noen dårligere industripolitiske vilkår enn det EU har eller vil få gjennom sitt nye regime. Man må ha avtaler som gir tilstrekkelige og effektive rettigheter til den risikoen som aktuell. Likeverdigheten i konkurransevilkår for norske selskaper selvsagt helt sentralt, slik at ikke den gir noe svakere rettsstilling enn andre lands avtaler. Så har det vært en debatt over noe tid om hvordan denne typen investeringsavtaler står seg i forhold til våre grunnlovsbestemmelser, og at grunnloven kan være et hinder for å utvikle og inngå slike avtaler. Det vanskelig å se at dette kan være noe problem så lenge avtalene begrenses til erstatning og folkerettslig prøving. Men det vil være interessant å høre statsrådens holdning også til dette temaet, som så vidt meg bekjent har vært svært grundig utredet ved Det juridiske fakultet i Oslo, uten at man fant at dette forholdet var problematisk. Jeg mener at denne saken rett og slett står på hvorvidt man har vilje og nødvendig handlekraft til å gå i gang med å endre på forholdene for å legge bedre til rette for norsk næringslivs innsats i fremvoksende økonomier, i utviklingsland, med de positive ringvirkninger som det vil gi for næringslivet hjemme her, men også for de ringvirkninger det vil gi
for de landene som vi samarbeider med.